Leksjon 1. Shopping for alternativer. Jeg synes vi bør sjekke ut den butikken for flere alternativer. Det høres praktisk ut. Er prisene rimelige der? Ja, jeg har hørt at de tilbyr et godt utvalg uten å tømme banken. Det er perfekt. Det er alltid hyggelig å finne kvalitetsvarer til gode priser. Nøyaktig. Dessuten har de ofte salg som gjør shopping enda bedre. Jeg elsker et godt salg. Det føles som om jeg får en god del. La oss lage en liste over hva vi trenger før vi drar. God idé. På den måten vil vi ikke glemme noe viktig. Jeg gleder meg til å se hva vi kan finne. Leksjon 2. Godhet på tvers av kulturer. Jeg har opplevd godhet fra alle klasser av mennesker uansett hvor jeg har bodd eller reist gjennom hele imperiet. Det er en vakker følelse. Vennlighet kjenner virkelig ingen grenser. Det gjør det virkelig ikke. Hver interaksjon har vist meg medfølelsens universelle natur. Jeg er enig. Det er forfriskende å være vitne til hvordan vennlighet kan bringe mennesker sammen. Nøyaktig. Uansett hvor du går, kan en enkel handling av vennlighet gjøre en stor forskjell. Det er utrolig hvordan et smil eller et vennlig ord kan lyse opp noens dag. Ja. Jeg tror det skaper en ringvirkning, oppmuntrer andre til å spre vennlighet også. Absolutt. Det er en påminnelse om at vi alle er koblet sammen, uansett bakgrunn. Jeg håper å fortsette å dele godhet i mine reiser og hverdagsliv. Leksjon 3. Ferieplaner. Jeg hørte at du snart skal på ferie. Ja, det er jeg. Jeg skal til et fjellsted for å slappe av. Det høres deilig ut. Jeg kan forestille meg den vakre utsikten og frisk luft. Absolutt. Jeg gleder meg til å vandre og utforske området. Vandring i fjellet er en forringende opplevelse. Jeg er enig. Det er den perfekte måten å koble fra kjas og mas. Har du noen spesifikke stier du planlegger å gå? Ja, jeg har hørt om en naturskjønn sti som fører til en fantastisk foss. Det høres utrolig ut. Du må ta mange bilder. Leksjon 4. Street food spenning. Jeg har hørt gatematen deres er fantastisk. Definitivt. Jeg gleder meg til å smake den når jeg besøker. Bør vi lære om de beste gatematalternativene før vi går? Ja, det ville vært en god idé. Å vite hva du skal prøve vil forbedre opplevelsen. Jeg har hørt at de lokale spesialitetene ikke må gå glipp av. Nøyaktig. Det er alltid gøy å dykke inn i den lokale matkulturen. Jeg er spesielt spent på å prøve noen autentiske retter. Jeg også. Gatemat har ofte de beste smakene. La oss lage en liste over ting du må prøve før turen. Leksjon 5. Forretningsforslag. Jeg har tenkt på et nytt prosjekt som virkelig kan øke salget vårt. Det høres spennende ut. Hva er din idé? Jeg foreslår at vi lanserer en online markedsføringskampanje rettet mot yngre målgrupper. Interessant.
Hvordan planlegger du å nå dem effektivt? Vi kan bruke sosiale mediepåvirkere for å markedsføre produktene våre. Det kan fungere. Har du vurdert budsjettet for denne kampanjen? Ja, jeg tror vi kan bevilge et rimelig beløp uten å bruke overforbruk. Stor. Hva med tidslinjen for lansering av dette prosjektet? Jeg tror en 3 måneders tidslinje vil være realistisk for de første resultatene. Leksjon 6. Deilige matopplevelser. Ja, det gjorde jeg. Maten der er deilig, og jeg elsket hver bit. Det er flott å høre. Jeg må definitivt prøve det når jeg drar. Det burde du. Hver rett er full av smaker. Jeg kan ikke vente med å oppleve det selv. Noen anbefalinger? Definitivt prøve deres signatur parabolen, det er en lokal favoritt. Jeg skal sørge for å legge det til på listen min. Du vil ikke angre. Det er et av de måltidene du vil huske for alltid. Jeg gleder meg. Å utforske nye smaker er en av favorittdelene mine ved å reise. Jeg også. Mat har en måte å knytte oss til ulike kulturer. Leksjon 7. Samle unike gjenstander. Jeg synes det er så givende å samle unike gjenstander. Det er det virkelig. Hvert stykke har sin egen historie og betydning. Nøyaktig. Det gir et personlig preg til rommet ditt. Samler du noe spesifikt? Ja, jeg samler på Vintaget postkort fra alle stedene jeg besøker. Det er en fantastisk samling. Hvert postkort må bringe frem gode minner. Det gjør de. Det er som å ha en del av hver destinasjon med meg. Jeg elsker det. Jeg har tenkt på å starte en egen samling. Det er en fantastisk idé. Hva vurderer du å samle på? Leksjon 8. Drømmer om øyer. Jeg har alltid ønsket å besøke en avsidesliggende øy. Det er som drømmedestinasjonen min. Det høres fantastisk ut. Er det en bestemt øy du har i tankene? Ja, jeg har drømt om å reise til Bora Bora. Det krystallklare vannet ser fantastisk ut. Det ser virkelig ut som et paradis. Overvannsbungalowene er så pittoreske. Nøyaktig. Jeg kan tenke meg å våkne til lyden av bølger og vakre soloppganger. Det ville vært en avslappende opplevelse. Har du tenkt å dra snart? Jeg håper å spare til en tur neste år. Jeg vil også oppleve kulturen. Det er en god idé. Det lokale kjøkkenet og tradisjonene må være fascinerende. Jeg gleder meg til å utforske øya og møte lokalbefolkningen. Leksjon 9. Kommunikasjon med barn. Jeg har tenkt mye på effektiv kommunikasjon med barnet mitt. Ja, det bekymrer jeg meg også for. Det er så viktig for å bygge et sterkt forhold. Nøyaktig. Jeg vil sørge for at barnet mitt føler seg komfortabel med å dele tankene sine. Det er nøkkelen. Åpen kommunikasjon fremmer tillit og forståelse. Jeg prøver å lytte aktivt og reagere med empati. Det er flott. Barn trenger å vite at følelsene deres er gyldige.
Jeg tror også det er viktig å bruke alderstilpasset språk. Absolutt. Det hjelper dem å forstå og engasjere seg i samtale bedre. Jeg leter alltid etter måter å forbedre kommunikasjonsferdighetene mine på. Leksjon 10. Økonomistyring. Jeg må få et bedre grep om økonomistyring for prosjektet vårt. Det er avgjørende for å ta informerte forretningsbeslutninger. Hva er det grunnleggende jeg bør fokusere på først? Start med å forstå budsjettering og kontantstrømstyring. Hvordan lager jeg et budsjett som fungerer for oss? List opp alle dine utgifter og anslåtte inntekter, og juster deretter. Det høres rett ut. Hva med å spore utgifter? Bruk av regnskapsprogramvare kan forenkle denne prosessen betydelig. Jeg skal se på noen alternativer. Noen anbefalinger? Leksjon 11. Det profesjonelle idrettslandskapet. Visste du at det er rundt 3000 jobber i profesjonell idrett? Det er imponerende. Det viser hvor stor bransjen egentlig er. Ja, og hockey har den lengste historien og de største tradisjonene. Absolutt. Sporten har utviklet seg så mye gjennom årene. Jeg synes det er fascinerende hvor mange som er involvert i kulissene. Jeg også. Fra trenerteam til markedsføringsteam spiller alle en rolle. Det er utrolig å se hvor lidenskapelig folk er om lagene sine. Definitivt. Samfunnets støtte til hockey er utrolig. Jeg vil gjerne lære mer om de forskjellige karrierer innen idrett. Leksjon 12. Utforske kultur og historie. Jeg elsker å reise til steder med historiske steder og en levende lokal kultur. Det høres flott ut. Hva er noen av favorittdestinasjonene dine? Jeg likte å besøke Roma. Historien der er helt fengslende. Jeg kan tenke meg. Arkitekturen og kunsten må forlate deg i ærefrykt. Det gjør det virkelig. Hvert hjørne har en historie å fortelle. Jeg elsker også hvordan lokal kultur bidrar til reiseopplevelsen. Ja, å prøve lokal mat og tradisjoner gjør det mer berikende. Jeg er enig. Det er en måte å få kontakt med stedet på et dypere nivå. Jeg kan ikke vente med å utforske flere historiske steder på mine fremtidige reiser. Leksjon 13. The Texas Rangers Story. Jeg leste om en gruppe som kjøpte Texas Rangers baseball-lag for år siden. Det er interessant. Hva skjedde etter at de kjøpte den? Vel, de solgte senere laget i 1998 og tjente $14 millioner. Wow! Det er ganske god avkastning på investeringen. Det viser virkelig hvor verdifulle sportsfranchiser kan være. Absolutt. Veksten av lagets popularitet må ha spilt en stor rolle. Ja, fansengasjement og suksess på banen er avgjørende faktorer. Jeg vil gjerne lære mer om forretningssiden av sport. Det er fascinerende hvordan sport og næringsliv krysser hverandre på så viktige måter. Leksjon 14. Kornsøk. Perfekt. Så du tilfeldigvis om de hadde favorittblandingen min i butikken? Jeg tror jeg gjorde det.
Jeg la merke til en hylle med mange forskjellige merker. Det er gode nyheter. Jeg kan ikke starte dagen min uten. Jeg forstår. Det er hyggelig å ha noe du elsker til frokost. Nøyaktig. Hva med deg? Har du en favoritt-frokostblanding? Jeg liker granola. Den er sprø og full av nøtter og frukt. Det høres deilig ut. Vi bør sjekke om de har det også. God idé. La oss sørge for at de får alt på listen vår. Ja. Jeg gleder meg til å nyte en god skål med frokostblanding i morgen tidlig. Leksjon 15. Resultatstyring. Jeg har tenkt på hvordan vi kan forbedre ytelsesstyringssystemet vårt. Det er et viktig aspekt for å opprettholde en produktiv arbeidsstyrke. Hva mener du er de kritiske komponentene vi bør fokusere på? Regelmessige tilbakemeldinger og klare resultatmålinger er avgjørende. Jeg er enig. Hvor ofte synes du vi bør gjennomføre resultatvurderinger? Kvartalsvise gjennomganger kan bidra til å holde alle på rett spor og motiverte. Det høres effektivt ut. Bør vi inkludere egenvurderinger også? Ja, de oppfordrer ansatte til å reflektere over egne prestasjoner. Stor. La oss utarbeide et forslag til ledergruppen. Leksjon 16, kalt eventyr. Det var så kaldt i går at det gjorde vondt i føttene våre. Jeg kan tro det. Jeg hadde ikke forventet at det skulle være så kaldt. Et stykke is drev ved siden av føttene våre mens vi gikk. Det er et tydelig tegn på hvor iskaldt det var. Jeg vet. Vi burde hatt tykkere sokker. Definitivt. Neste gang er vi bedre forberedt på kulden. Det er alltid et eventyr, til tross for været. Ekte. Jeg elsker hvordan hver opplevelse lærer oss noe. La oss planlegge neste tur når det er litt varmere. Leksjon 17. Hjemmeinnredningsideer. Jeg synes det er en god idé å oppdatere stueinnredningen. Jeg er enig. Jeg trenger noen nye gardiner og puter til stuen min også. Det ville virkelig lysne opp plassen. Hvilke farger tenker du på? Jeg lener meg mot myke blå og hvite farger for et friskt utseende. Fint valg. Disse fargene skaper en beroligende atmosfære. Nøyaktig. I tillegg vil de passe godt til møblene mine. Skal vi shoppe sammen denne helgen? Det vil jeg gjerne. Det blir gøy å plukke ut ting sammen. La oss gjøre en dag ut av det og ta lunsj etterpå. Leksjon 18. Utforske alternativer. Synes du vi bør bli med på en gødetur eller utforske på egen hånd? Det avhenger virkelig av våre preferanser. Gødede turer kan være informative. Ekte. Men å utforske på egen hånd gir mer frihet og spontanitet. Nøyaktig. Jeg elsker ideen om å oppdage skjulte perler selv. Jeg også. Det er noe spesielt med å finne et sted utenfor allfarvei. Og vi kan bruke så mye tid vi vil på hvert sted. Ja. La oss veie fordeler og ulemper ved begge alternativene.
God idé. Vi kan bestemme ut fra humøret vårt den dagen. Jeg er spent på eventyret, uansett hva vi velger. Leksjon 19. Humanitær innsats. Situasjonen fra krigen er så bekymringsfull. Bistand er forsinket. Ja, og hjelpearbeiderne selv settes i fare i disse situasjonene. Det er hjerteskjærende å tenke på menneskene som trenger hjelp. Jeg skulle gjerne sett at det ble gjort mer for de som er berørt av konflikten. Absolutt. Hver innsats teller for å gi støtte og lindring. Det bør være mer internasjonalt samarbeid for å sikre sikkerhet for hjelpearbeidere. Definitivt. Det er viktig å prioritere trivselen til de som trenger det. Jeg håper flere organisasjoner går opp for å møte disse utfordringene. Ja, hver liten bit kan gjøre en forskjell i livene deres. Leksjon 20. Strategisk planlegging. Jeg tror vi trenger en solid strategisk plan for våre kommende prosjekter. Jeg er enig. En klar strategi vil veilede teamet vårt mer effektivt. Hvilke nøkkelelementer mener du vi bør inkludere? Først må vi definere våre mål og mål tidlig. Høyere. Hva skjer etter å ha satt disse målene? Vi bør analysere våre nåværende ressurser og markedsforhold. Det vil hjelpe oss å identifisere eventuelle hull vi må løse. Nøyaktig. Deretter kan vi utvikle handlingsrettede skritt for å nå våre mål. Dette høres ut som en omfattende tilnærming. Leksjon 21. Gjenskape improviserte chatter. Jeg savner de improviserte chattene vi pleide å ha. Jeg vet akkurat hva du mener. De øyeblikkene var så spontane og morsomme. Har du noen forslag til hvordan du kan gjenskape den følelsen av tilknytning? Kanskje vi kunne sette av tid hver uke til en uformell kaffe eller gåtur. Det høres perfekt ut. En vanlig oppsamling vil definitivt hjelpe. Ja. Det vil gi oss en sjanse til å dele hva som skjer i livene våre. Jeg liker den ideen. Å holde den avslappet vil få den til å føles naturlig. Nøyaktig. Vi kan til og med utforske nye kafeer eller parker hver gang. Jeg gleder meg. Disse chattene lyser alltid opp dagen min. Leksjon 22. Værsjekk. Hei! Hvordan er været ute? Det ser veldig fint ut. Solen skinner, og himmelen er klar. Det er fantastisk. Det er en perfekt dag å være ute. Jeg er enig. Jeg tenkte å ta en tur senere. Flott idé. Jeg kan bli med deg. Frisk luft føles alltid godt. Ja. I tillegg hjelper det med å rense sinnet. Absolutt. Har du noen spesifikk rute i tankene? Jeg tenkte vi kunne rusle gjennom parken og nyte blomstene. Det høres deilig ut. Jeg gleder meg til å nyte dette vakre været. Leksjon 23. Emosjonell skriving. Jeg har lest om emosjonell skriving og dens innvirkning på publikum. Det er interessant. Den har som mål å stimulere til handling, ikke sant?
Ja. Det kan virkelig motivere folk til å engasjere seg i viktige saker. Men jeg har hørt noen kritikere anklage forfattere for å manipulere følelser. Det er sant. Noen synes det kan bli for dramatisk eller sensasjonelt. Det er en fin linje mellom å vekke følelser og være utnyttende. Nøyaktig. Autentisitet er nøkkelen til å gjøre en ekte innvirkning. Jeg er enig. Lesere kan fornemme når noe er inderlig kontra tvunget. Det er viktig for forfattere å balansere følelser med fakta. Leksjon 24. Hotellinnsjekkingstider. Visste du at de fleste hoteller har standard innsjekkingstid rundt klokken 15? Ja, det har jeg lagt merke til. Den er designet for å gi dem tid til å rengjøre rommene. Nøyaktig. Og utsjekking er vanligvis rundt 11, ikke sant? Ja. Det gir gjestene nok tid til å pakke og reise komfortabelt. Men noen ganger kan det være upraktisk hvis du kommer tidlig. Ekte? Jeg skulle ønske flere hoteller hadde fleksible innsjekkingsmuligheter. Det ville definitivt forbedre opplevelsen for reisende. Jeg er enig. Det er alltid hyggelig å føle seg velkommen med en gang. Forhåpentligvis vil flere hoteller tilpasse seg gjestenes behov i fremtiden. Leksjon 25. Lederstiler. Jeg har lest om forskjellige lederstiler nylig. Det er et spennende tema. Hvilke stiler har fanget oppmerksomheten din? Transformasjonsledelse virker effektivt for å motivere team. Absolutt. Det inspirerer folk til å nå sitt fulle potensial. Hva med autokratisk ledelse? Er det fortsatt relevant? Det kan være effektivt i krisesituasjoner der det er behov for raske beslutninger. Det gir mening. Hvordan synes du vi bør implementere disse stilene? En blanding av stiler kan være fordelaktig, tilpasset teamets behov. Jeg er enig. Dette kan forbedre teamdynamikken vår betydelig. Leksjon 26. Restitusjonstid. Jeg har det ikke så bra. Jeg tror jeg trenger mye hvile. Jeg beklager å høre det. Det kan ta et par dager å bli frisk. Ja, men jeg håper det ikke tar lang tid før jeg føler meg bedre. Det er ånden. Pass på å ta vare på deg selv i denne tiden. Jeg vil. Jeg planlegger å drikke mye væske og få nok søvn. Det høres ut som en god plan. Hvile er avgjørende for restitusjon. Jeg setter pris på din bekymring. Det er fint å få støtte når man føler seg uvel. Selvfølgelig. Bare gi meg beskjed hvis du trenger noe. Takk. Jeg vil definitivt ta kontakt hvis jeg trenger hjelp. Leksjon 27. Ærlighetsutfordringen. Du vet, noen ganger lurer jeg på hvor vanskelig det er å være helt ærlig med oss selv og andre. Jeg er helt enig. Ærlighet kan være en reell utfordring, spesielt når vi prøver å glede alle. Nøyaktig. Det føles som om det alltid er en balanse mellom å være sannferdig og å være snill. Ja, å finne tid til alt gjør det enda tøffere. Med våre travle liv
Hvordan håndterer vi ærlighet? Det er et godt poeng. Jeg opplever ofte at jeg skynder meg gjennom samtaler bare for å få ting gjort. Jeg også. Det er som om vi alle har det travelt, men vi må bremse ned for å være ekte. Høyre. Kanskje vi burde sette av tid spesielt til ærlige samtaler. Det høres ut som en god idé. En bestemt ærlighetstid kan virkelig hjelpe oss å få bedre kontakt. Avtalt. Det vil også gi oss sjansen til å reflektere over følelsene våre uten distraksjoner. Leksjon 28. Gåturer i sentrum. Ofte går jeg fra huset mitt til sentrumsdelen av landsbyen. Det er en så forfriskende opplevelse. Det høres fint ut. Sentrum er vanligvis livlig med aktivitet, ikke sant? Ja, det er området der alle butikkene og kaféene ligger. Det er alltid noe som skjer. Jeg elsker den stemningen. Det gjør turen enda morsommere når du kan se folk travle rundt. Nøyaktig. Noen ganger stopper jeg på favorittkaféen min for en rask kaffe før jeg drar hjem igjen. Det høres herlig ut. Jeg burde bli med deg en dag på den vandringen og kaffen. Det burde du definitivt. Det er en fin måte å slappe av og ta igjen. Jeg kan ikke vente. Sentrumsområdet må ha så mye å by på. Det gjør det virkelig. La oss planlegge en tur sammen snart. Leksjon 29. Studentaviser. Jeg har lest om studentaviser, og de er ganske fascinerende. Absolutt. De er en viktig treningsplass for demokrati. Ja, de gir elevene en stemme og en sjanse til å uttrykke sine meninger. Jeg er enig. I tillegg dekker de emner som er relevante for jevnaldrende. Det er imponerende hvordan de takler alvorlige problemer mens de er engasjerte. Definitivt. Jeg synes de er veldig interessante å lese, spesielt de redaksjonelle delene. Samme her. Det er flott å se unge forfattere utvikle ferdighetene sine. Nøyaktig. De lærer kritisk tenkning og hvordan de kan presentere argumenter effektivt. Jeg håper flere skoler fortsetter å støtte disse initiativene. Leksjon 30. Bedriftssentertjeneste. Jeg hørte om et nytt forretningssenter som tilbyr ulike tjenester. Ja, de tilbyr møterom, kontorlokaler og til og med administrativ støtte. Det høres praktisk ut. Hvordan kan vi dra nytte av å bruke deres tjenester? Vi kan arrangere kundemøter uten å bekymre oss for logistikk. Og hva med kostnadene forbundet med disse tjenestene? De tilbyr fleksible priser, slik at de kan velge det som passer budsjettet vårt. Det er en smart tilnærming. Hvordan kommer vi i gang? Vi bør planlegge en omvisning for å se fasilitetene og diskutere våre behov. Flott idé. Jeg tar kontakt med dem for mer informasjon. Leksjon 31. Ekstra stoler. Hvis du kunne ta med noen ekstra stoler til møtet, ville det vært fantastisk. Selvfølgelig. Jeg kan hente noen fra lagerrommet. Det ville virkelig hjelpe, spesielt siden vi forventer et større oppmøte. Ja,
Jeg vet hvor viktig det er å ha nok sitteplasser til alle. Nøyaktig. Det gjør at møtet føles mer innbydende og organisert. Jeg skal sørge for å sette dem opp før alle kommer. Takk. Jeg setter pris på din hjelp med dette. Ikke noe problem i det hele tatt. Alt handler om å skape et behagelig miljø. Absolutt. La oss sørge for at alle føler seg inkludert. Leksjon 32. Respekter veireglene. Når du kjører, er det viktig å vise respekt for trafikkreglene. Absolutt. Sikkerhet bør alltid være vår høyeste prioritet. Ja, og kjøring i trygg hastighet er en avgjørende del av det. Nøyaktig. Det bidrar til å forhindre ulykker og holder alle trygge. Noen glemmer at å overholde fartsgrensene ikke bare er et forslag. Høyre. Det er viktig for sjåfører å være ansvarlige og bevisste. Jeg minner meg selv alltid på å holde fokus og unngå distraksjoner. Det er en god vane. Å være oppmerksom gjør en stor forskjell. La oss oppmuntre andre til å ta i bruk trygge kjørerutiner også. Leksjon 33. Språkopplæring for reiser. Jeg tror noen freisjer vil komme godt med under turen vår. Absolutt. Det er alltid flott å kjenne til noen for nøkkeluttrykk. Jeg laster ned en språkopplæringsapp for å hjelpe meg å øve. Det høres ut som en smart idé. Apper gjør læring praktisk. Ja. Jeg kan øve mens jeg er på farten, enten jeg venter eller reiser. I tillegg vil det være veldig nyttig å høre uttalen. Nøyaktig. Det vil øke selvtilliten min når jeg snakker med lokalbefolkningen. Jeg skal gjøre det samme. Vi kan til og med spørre hverandre mens vi lærer. Det ville vært gøy. La oss gjøre det til en liten utfordring. Leksjon 34. Vulkaneventyr. Da jeg besøkte vulkanen, var jeg vitne til fantastiske lavastrømmer på nært hold. Absolutt. Det høres ut som en utrolig opplevelse. Det var det. Fargene og bevegelsene til lavaen var fascinerende. Jeg kan bare forestille meg. Kjente du varmen fra lavaen? Ja, det var heftig. Du kunne føle varmen selv på avstand. For en unik mulighet til å se naturens kraft i aksjon. Det var det virkelig. Jeg tok mange bilder for å huske øyeblikket. Jeg vedder på at de bildene er fantastiske. Du bør dele dem med meg. Jeg vil. Det er et minne jeg vil ta vare på for alltid. Leksjon 35. Generering av diagrammer for prosjektdata. Jeg må presentere noen prosjektdata, men jeg er usikker på hvordan jeg lager diagrammer. Det er enklere enn du tror. Hvilken programvare bruker du? Jeg bruker Excel, men jeg er ikke veldig kjent med funksjonene. Ikke noe problem. Du kan starte med å velge dine data og velge diagramtype. Det gir mening. Hvilke typer diagrammer er best for presentasjoner? Sektordiagrammer er gode for å vise proporsjoner, mens søylediagrammer er gode for sammenligninger.
Jeg skjønner. Bør jeg legge til etiketter i diagrammene? Definitivt. Etiketter gjør det lettere for publikum å forstå dataene. Takk for tipsene. Jeg skal jobbe med det i dag.